Det var synd for Robin. Nå må han håpe på at Kent svarer feil på Slingsby-spørsmålet enda en gang. Gratulerer, Kent. Takk for det. Skål. Takk, Kent. Veldig bra jobba. Gratulerer. Det å heise flagget til topp, det kan ikke beskrives. Det må oppleves. Du har lyktes etter 15 knallharde turer, og du føler deg rett og slett som en verdig vinner. Det er en utrolig god følelse.